man tåsar ofta om åre og andan. Tvær tøytningamiklir luter som og jaunvigast og vera til stegar. Det stender i Jesaja 2:30 her aloi, alltid 2:30. Og tar skulle atter bera det slå røtur og i negra og bera avvøkst i erva. Tu slart røtur nyretter, rotfestur. Og kvart leser vi om i gjerningen av apostlene til Paulus og Silas at det vil være en affær, men lette dem færre atter og støvefesta brøvene. Hvordan støvefesta tar? Vi har lært det. Minnet ikke noe, det skriver han til Thessalonikomanna, du vet. Minnes ikke ta i hva tjatek om ta seg til hese loter, du vet. Han minnes ikke lærte til dette. Det støvfesta, det læra til året til å slå røtter og være fastur, ikke være vikaur. Og i Kolossebrevn stender om tar som fylgja kvarjen lærdoms vinter, som fuka hear og hear, du vet. Fylgja kvarjen lærdoms vinter, du tar vite ikke. Har ikke studera sjálfur, vite ikke sjálfur. Har han kan steg i sannlagan, stand ikke i sannlagan. Du fylgja det bare kvarjen som helst. Lærdoms vinte, legg mest til vinte. Atan fyrir øyne hver lærer stendur en ante. Atan fyrir sannløygan og sannløygans læro stendur sannløygans ante. Det sier seg sjálft. Nå, hygg. Tøytningen av at hava åre og andan. Du kan ikke bare hava åre og ikke hava andan. Men du frelst, så hever du andan. Men vi snakker om hava negva andan. Å være stersker og andan, hava negva av andans løyve og salvelse. Og folk som bare for å lære og studere, det er ofte vi sier at det tar så torrer. Og tar virkelig torrer. Og folk som bare at vårt byen og synger nek lovsang og snakkar med jeg sinter av årene med nek av bøn og nek opplevelser til snakke og til sånn nek lov og glede og lukka som du føler lukka som her sier jeg virkelig andan og salvelse og sånn nekka. Men jeg så ikke tøytningen av tøy at jeg må til øyne hverjas tøy støyrast tann veien som du manglar du lærer og kunnleika i årene som måste du søtja der til. Og då du bare åt ting, då du bare om grøying og salving og lysen, du er jo frelsene og akkurst, men du er fullstendig av blenker om goddomleika Jesu Krist og andre ting. Du er slett ikke forklare tingene ordentlig, tru øyntene og frelsene og rettvisgjering og alt det her. Så måste du styrka dig tøy og vita og kunne færa hoppande i Jøkken Nutja Testamentet. Her stendig dupp. Du måste hava en 8-20 bøyna stand i hver spurningi. 8 nett. Vet det bara. Ta du kommer gang, så kommer det bara 8-4 og annet etter. Eller at du hever det som notater i margene. Ja. Og du bare lærdur og vorst og snakkar og alt bare lærdur, så måste du søtja der etter at jeg må fara bia og fasta og søtja god om at han kommer ned og fyller meg etter av heilig andan. Du vorst, det kvørst om anna. Og ofta det til at han bor ut der, men han skal få rom ut der. Du mer filter, så du giver noen rom. Du er rønsa, og du har kors ting vekk, du giver noen tøy. Bæg og i bøybelesen her, men også ny bøn. Og lovprusan og atlens ned. Bæg tingene er og viktig. Da jeg husker om pinsene og karismatikerne, så har jeg sett siste 20 årene Kenneth Copeland, John Arnott, eller var det John is not, jeg vet ikke. Arnott, he is not. Og Ulv Ekman og slukar drumpar fatle pladask fram etter fjesen. Kvoi?
tog tar lærte og tar visste, men det var bare akkurat fringe thing, som man sier. Akkurat, det var tar fjord for kjersta løy. Men lort er det etter for 30 åren så gjerne, første forskjellen, så var det mer en brød, og tar ganske byrja og rattar. Men tar enda i gale til dem. Og tar hadde kunnlaga, men ikke en brøyan kunnlaga. Støv og ikke, og i ødlun gods åre, bare under parste, 20%. Det som tar med domte, det som var tørrere. Men ikke i en brød, ikke i en høld. Støv ikke planter, hadde ikke røter i alt gods år. Og så kommer vittløyngen, den økumeniske vittløyngen, paven, toar, alt. Og tar fatla pladask fyrir pavan. Kenneth Copeland, Ulf Ekman, og John Isnot, som det annars kallar av John Arnott. Jeg kallar han Isnot. He is not. Han ferdig. Og så ser man seg smøyland i ansikten stadig vekk, men jeg suttje til. Hitje etter anliten fra Ulven og Ekman, han svarstur og deir. Og Kenneth Copeland, han for gantavur. Og Arnott, han har ikke sett, som sagt, he is not. He is not. Så at, og ein alvorlig vittløgn til den positivitetslæran eller tanken, hvis det ikke er positivt, så er det ravruskande gale. Når jeg sier til at hvis det bare skal være positivt, så er det ravruskande gale. Ravruskande gale. Tog at skriften iverhøver ikke bare positiv. Hon finnes større part negativ. Hon rattløyande, hon eande, avminnande. Faktisk hon tvordringar negativ og så positiv. Til dømes til at folk vil bare hava glede, men glede hever røter i rattvise, som løy til fri. Og så først det som du vil hava, som glede. Så det og profeter taler mannen til avminningar, lærdoms og ukanar. Avminningar, lærdoms, avminning, nu stender han atter og avminner og lærer, og nu kom ukan, ja, uka med, nei, nå er det atter og avminnande. Sars du til og tvei ting, og hver vever hever tvær kantar. Du måst halte egene vi ba om kanton, og hitja bånd fram, men fylltja vi ba om kanton. Du måst ikke færa for lengt handa vi, og ikke færa for lengt handa vi. Du måst være verken, og suttjande. Vær du til av Jesu navnet. Amen. Det som så hender, det er at man får, hvis alt skal være positivt, så får man, så tåler man så langt avminning, og en person som ikke vil avmynter, eller mange som ikke vil avmynter, eller rattløyd, hon gløymer. Hon forskøy. Det er akkurat som bøtten som ikke vil avmynt. Og rattløyd nekrantøy. Det er ikke gale. Det er innlysande.